som har nyt mine i løbet af sidste år, mens vi har haft pandemi. Vi hører ofte, at det er problemer på Østkanten. Vi hører ofte, at det er mine virus. Norge har til og med et begreb, som heter import smitte. Det er jo mennesker, som kommer ind. Og det kunne have hettet reisesmitte. Men når den siger importsmitte, det betyder, at vi har ikke smitte i Norge. Det er importert. Så, men så er det andre siden af den spørgsmål. Og det er, at det er mennesker, som har jobbet i Turkey, dag og nat, og det er information for å jobbe frivillig i sine relevante eller relative områder. I dag skal vi hedre de kvinner som har stått på med mange språk, spredt informasjon og har hjulpet for å bekjempe pandemien. Pandemien kan ikke bekjempes med noe annet enn at man forstår hva skal vi gjøre for å beskytte oss selv, og hva kan vi gjøre for å beskytte andre. MIRA-senteret har hatt åpent hele i fjor og i år. Og det er kvinner med mange flere språk, over 24 språk, som har stått på, som har vært gjennom, har fått veiledning, og har da stått på frivillig for å gi informasjon til alle kvinner. Det er disse kvinner fra Stovner, Groruddalen, Holmenlia, og alle andre mangfoldsrike bydeler i Oslo, og mange mangfoldsrike bydeler rundt om i landet, som egentlig har vist at det er håp i det mørke. Så i dag skal vi hedre alle de kvinner som har bidratt frivillig for å bekjempe pandemien. Og så er det slik at vi har et arbeid på MIRA-senteret som er kontinuerlig, og det er at det er mødre som veileder. Det betyr at MIRA-senteret trener kvinner til å bli veiledere. Vi kaller det mødre som veiledere fordi mange av disse kvinner, de fleste av dem, har også barn. Og de ønsker å bli veiledere, ikke bare i sitt nærmiljø, men også for veldig mange andre kvinner, nå når det er digital greie. Så vi pleier å gi sertifisering etter hver avsluttet kurs. Det er 16 kvinner som skulle ha blitt sertifisert i fjor, men på grund av pandemien så kunne vi ikke gjøre det. I dag hadde vi tenkt at endelig vi kunne møte og vi kunne få sine diplomer personlig, men på grund av strengere regler så måtte vi igjen utsette det. Men vi skal ikke utsette det. Vi har Trine Skei Grande som er nå klar på Zoom. Vi skal dele diplomer. Og dere som sitter nå hjemme, dere kommer til å få disse diplomene med posten. Men jeg kommer til å lese alle disse navnene, slik at dere vet, og Trine kommer også til å lese disse navnene, når jeg sier at så slik at de vet at nå får de diplomer. Så er det den første som får diplom, det er Ramin Izzat. Tusen takk. Den andre
Andre Arnian Karim Hussein. Og den andre Maimuna Aysa. Og så det Sara Buras. Da det Roya Sotalde. Sandra Nur. Så det Afshana Khan. Og så det Saida Emeni. Now then done. So added Laila Melubi. So added Puria Almosavi. So added Fire Andre som ikke kunne være på Zoom, men de Kalkun Yusuf Mohammed, Faisa Mohammed, Judith Tespa Maria og Laila Barukeri. Alle disse skal få noen diplomer fra Trine Skei Grande. Og det digitalt. Thank you.